Hei og velkommen så mye tilbake til Minas Habitat. I dag skal jeg ha en skikkelig plantestell fredag. Så jeg tenkte jeg kunne ta dere med på alle mine diverse gjøremål i dag. Vi starter med to-do-lista jeg har skrevet for anledningen. Nå har jeg nemlig laget meg en liten bok her som jeg skal bruke til plantene mine. Og her skal jeg skrive ned når jeg har nima planter, så jeg har styr på det. Og jeg skal også skrive ned når jeg gjør en flush på de semi-hydroplantene. Det skal jeg også gjøre i dag. Så har vi to-dos. Altså her kommer jeg bare til å skrive ned ting som jeg skal gjøre med plantene. Jeg har ikke fått laget meg et ordentlig system her, men jeg tenker i hvert fall å skrive ned litt ting, så jeg kan huske det litt bedre. For eksempel en egen fane her om skadedyr, sånn at jeg kan skrive ned plantene som har fått skadedyr, når jeg har behandlet de, hvor lenge siden det jeg har sett skadedyr på de etter behandling og sånt nå. Og så har jeg tenkt å lage en egen side her med planter som står på ønskelista mi, bare sånn for moros skyld. Og så var jeg på besøk til Celine i går, og fikk med meg noen stiklinger hjem. Hun er alt for snill. Hun dro frem saksa og gikk løs på plantene rett før jeg skulle dra. Så jeg fikk med meg en sånn Tradescantia Nanook. Og jeg ble helt overrasket over hvordan de bladene her faktisk er. For de er helt sånn kjempetjukke og litt sånn sukkulentaktige på en måte. Helt lilla bak på bladene der. Og bare litt sånn for moros skyld så tok jeg med meg en liten sånn Tradescantia stikling fra mamma også. Den er jo helt annerledes i, hva skal jeg si, i konsistensen, i bladverket. De er jo helt myke og litt sånn pelsete på en måte. Så da får jeg teste ut den nå. Jeg har aldri hatt Tradescantia. Og så fikk jeg en Scindapsus Pictus Exotica. Altså en sølvranke som er en annen variant enn den jeg har. Så her er jo den vanligste sølvranka. Og her er da stiklingen av Exotica. Og så fikk hun også prakka på meg en Philodendron Silver Sword. Den også er jo dritkul. Så de skal jeg vel kanskje gjøre litt med i dag. Og siden jeg skulle til Celine i går, så tenkte jeg at jeg like godt kunne også svinge innom og kjøpe en ganske stor sekk med pimpstein. For det har jeg hørt mye snakk om. Og pimpstein er til å blande i jorda med. Enda en ting som man kan blande i jorda. For å gjøre den mer luftig og porøs, akkurat sånn som perlitt og bark gjør. Men pimpstein inneholder også, la meg se om jeg klarer å forklare det riktig, det inneholder også et stoff som heter silisium, som styrker celleveggene til plantene og gjør de mer motstandsdyktige mot skadedyr. Det trenger jeg jo. Og i tillegg så liker ikke hermyggen pimpstein heller, det stoffet i pimpstein. Det skyr de unna, så jeg tenkte at det her kan være artig å prøve ut. Og det her minner jo egentlig bare mest om grus, vil jeg si. Sånn ser det ut. Jeg bestilte den på en nettside som heter Taki Bonsai, som driver med bonsai. Men det er også en del av Hageland Foss, tror jeg. I hvert fall du kan hente ting du har bestilt der på Hageland Foss. Så du slipper du da frakt, for den posen her veier jo ganske mange kilo. Og hvis du skal betale frakt i tillegg, så blir jo prisen det dobbelt omtrent. Og i tillegg så har jeg, altså det her er første gang jeg har sett på plantasjen her hos oss i Skien. Jeg kan hende at jeg bare misset det, at det har vært der lenge. Men det er en sånn pakke med torrfri blomsterjord. Og det er vel egentlig bare kokos, et eller annet kokosgreier. Ja, det er bare en stor blokk med kokosfiber, som man da må bryte av og legge i vann, så på en måte svulmer den opp. Så det skal jeg også blande inn i jorda. Og det så jeg på, hvis dere har sett på Betsy Begonia på YouTube, hun også bruker det her for å blande inn i jorda si, sånn at selve jorda varer litt lenger da. Og den her kostet vel 50 kroner eller noe, tror jeg. Og så kan man jo spørre seg, trenger du virkelig å ha alle de tingene blandet inn i jorda? Og nei, det trenger man absolutt ikke. Dette er jo min hobby, så jeg synes jo det er gøy å bare forske meg fram på diverse ting. Men som jeg har sagt før i tidligere videoer, plantene mine har jo overlevd fint i bare jord også.
Om de har hatt sitt beste liv nede i den jorda der, det vil jeg ikke tro, fordi den har vært veldig kompakt. Men se på en plante som mora eller bestemora de har. De har nok absolutt ikke hatt alt det fancy greiene der i jorda si, og de plantene har kanskje levd i 30-40 år. Så altså, man må absolutt ikke ha alle de greiene her. Jeg har jo svigermora mi, hun har to fredsliljer, tror jeg, som er rundt 30 år gamle. Og hun har ikke noe fancy greier i jorda si. Så det spørs jo helt hvor mye penger man ønsker å legge i det. Jeg starter med å gjøre en flush av alle de som står i leka. Og det jeg har forstått skal gjøres da, er å holde den potta her under vann. Skylle alt her godt. Vaske dekorpotta. Og så skal jeg blande ny næring til å helle opp i dekorpotta. Nå er det vel 3-4 uker siden sist jeg ga næring. Og i mellomtida da så har jeg bare toppet opp med vanlig vann, sånn at det skal være nok vann i vannreservoaret her. Så først skal jeg blande til en ny runde med næring. Så da er det vann oppi her. Næringen fra Nelson Garden, den tok jeg halvparten av anvist mengde bak på pakka her sist gang. Og jeg skal også ha litt Protect oppi. Og det er ingen av de plantene nå som står i leka som har vist noe tegn til mistrivsel eller noe som helst. For jeg var jo litt bekymret for det da den her kom til å øke pH-verdien i vannet. Det sto bakpå her. Men det ser ut til å ha gått veldig greit, så jeg fortsetter med det. Og som jeg har sagt i tidligere videoer, så kommer jeg ikke til å gå til innkjøp av noe mer fancy schmancy utstyr til semi-hydro. Med mindre jeg ser at plantene begynner å mistrives. Jeg synes også det er en artig måte å rote stiklinger på, så det har jeg tenkt til å gjøre med noen av de nye stiklingene jeg har nå. Da tenker jeg å blande meg en neem-blanding, og så får jeg neema ferdig alle de plantene som gjenstår på badet og på karantenerommet. Men før jeg skal begynne å neeme, så tenker jeg å sette noen planter til bunnblanding, så de kan suge opp det vann de har lyst på selv. Så da skal jeg blande vann, næring, Protect og litt neem-olje oppi en sånn 5-liters dunk. Og min kjære Stromante Triostar har jo fått en del gule blader her, som et resultat av overvanning. Så jeg fikk satt den i en ny og luftigere jord, og fikk tatt vekk all den klissvåte jorda. Det var allerede for sent, så den fortsetter å gi meg gule blader her. Men jeg skal bare få klippet vekk noen av de bladene som allerede er helt døde her. Resten lar jeg stå på til de er helt døde. Jeg tror jeg ombestemmer meg. Jeg vanner heller litt nå, mens jeg er i gang, og så nimer jeg etterpå. Da er jeg klar for litt niming, og den første jeg skal starte med er den lille syngoniumen her, som jeg har tenkt å potte om. Og dette er også den eneste planta som jeg har kunnet sett tips på. Altså, den har bare ikke blitt kvittet. Og nå som jeg har kommet så langt, så tenker jeg at ok, jeg skal ikke gi meg nå. Så nå skal jeg få fjerne alt jorda, spraye ned hele driten med røtter og alt som er. Og få tatt den skikkelig grundig og få den i en litt større potte, mest sannsynlig. Altså, de røttene her var ikke mye å snakke om. Da skal den bare stå og tørke seg litt før jeg potter den om i ny jord. Da setter jeg på en podcast her, og så nimer vi litt. Er min Philodendron Mikens, som også hadde trips for en stund siden. Men jeg tror at den her også har fått seg litt for mye vann. Og den har fått en del gule blader her som bare dør bort.
Det vokste ganske fort, kan du se. Så på toppen her, så er den jo på vei opp over den der klatretingen som jeg har laget den. Så jeg tenkte jeg skulle ta noen stiklinger bare sånn for å være på den sikre siden. Jeg klipper av her. Vi tar den der. De har jo faktisk vokst seg ganske store og fine, de bladene som har fått klatre oppover her. Jeg ser på mange av planter som henger, så blir de ganske små og størselige. Men jeg tenker å lage en plante som også kan henge, så jeg har en av hver. Så de kan jeg klippe opp og ordne med etterpå. Tenkte jeg skulle sprette opp den der kokosfiberpakka her, og så se hvordan det her funker. Så den lille blokka her skulle da bli til 10 liter med kokosfiber. Så jeg vet ikke hvor mye en sånn liten klump blir, jeg. Prøver det først, og så skal jeg tilsette vann. Og så er det sånn at jeg kan ta hele greia og legge den i vann, og så la den tørke, sånn at jeg har det her liksom lett tilgjengelig hele tiden. Ok, da skal vi prøve å blande en liten jordmiks her med alt det nye morsomme jeg har. Så vi kan jo starte med selve jorda. Og så tilsetter jeg noe av den der kokosfiber-greia. Så vet ikke litt hvor mye den skal ha, ja. Altså, den jorda og kokosfiberen, den blander seg jo veldig godt sammen, hatt jeg på å si. Man ser jo ikke helt hva som er hva. Vi starter der. Og nå har jeg ikke mer perlitt igjen, så da får det bare bli klumpfri kattesand. Så får jeg teste ut det skikkelig. Det er sikkert litt mer kattesand etterpå, men først så tilsetter jeg pimpsteinen. Jeg kan sikkert ta mer av pimpsteinen etterpå også. Men først litt bark. Mer pimpstein. Det var litt mer kattesand. Jeg tror jeg prøver meg her, ja. Så ser vi hvordan den mixen her funker. Spennende. Så er det den lille syngoniumen her. Det tenkte jeg å putte opp i en sånn potte. Da var den også grei. Og til sist så skal jeg se an røttene på den her. Det sier ikke vært noe krise det her, altså. Men jeg har lyst til å sette den i en litt større potte. Altså, nå er det mye på gang her. Nå er det neemblanding, en liten gin tonic. Det er tross alt fredagskveld. Det er stiklinger, det er leka. Jeg har akkurat potta om den. Jeg har vasket potter i klor. Der er blanding til semihydro. Og her er det litt diverse. De to har akkurat blitt pottet om, sammen med den bak der. Noen flere stiklinger, en saks, plantelys. Nå må jeg begynne å samle tråden litt her. Jeg tenkte forresten også jeg skulle ta flere stiklinger av den her, fordi de jeg hadde, de ga jeg til Celine i går. Jeg må ha noen flere i backup. Da har vi noe sånn i tilfelle. Her er jo forresten den vekstlyspæra jeg kjøpte på plantasjen. Sammen med en sånn lampe som jeg også kjøpte der. Jeg kan ikke si om den er bra eller fungerer eller noen ting enda, for det er litt for tidlig å si. Jeg venter fortsatt på å se resultater, eller at planta liksom, du ser at planta retter seg etter lyset. Spesielt monsterene da, at kanskje han har lyst til å flytte bladene sine mot lyset her. Men foreløpig så kan det hende at morgensola er såpass grei nok enda at den heller har lyst på å bevege seg bort til den enn opp til den. I don't know. Så tror jeg tok litt for lite vann på den der kokosfiberen, for nå hører jeg at den driver og freser ned i jorda her. Og det er sikkert den som driver og ekspanderer seg enda mer. Kanskje potta plutselig bare eksploderer. Da har vi lært av det også, ja. Og helt til slutt i dag, jeg tror dette blir det siste jeg gjør, og det er å sette noen stiklinger i leka. Alle de som ligger her. Vi har noen der, og vi har noen her. Nå tenkte jeg å prøve noen stiklinger direkte opp i et glass. Altså, du kan jo bruke hva som helst. Dette er bare sånn telysholder. Og da ser du jo i tillegg
veldig enkelt om den trenger vann eller ikke, fordi da kan du se om den opp til en tredjedel her på glasset eller ikke, i stedet for å ha en plastikkpotte oppi en dekorpotte. Det også skal visst gå fint. Det eneste som ulempen med det at når du skal ha en sånn flush, når du skal skylle gjennom alt, så må du jo ta ut all lekan, og så vaske glasset, og så putte alt opp igjen tilbake igjen. Men vi prøver det også, vi. Tror jeg prøver den ene lille Tradescantia-stiklingen oppi der. Så nå er det ganske enkelt å se hvor mye vann som oppi her. Så tar vi den her Exotica-stiklingen oppi en liten potte her, som ble den. Da var Tradescantia Nanook oppi et lite glass her. Her den Philodendron Silver Sword, og den har jo allerede begynt å få litt røtter både der og der. Og den ganske lang, så jeg tenkte jeg får sette den opp i et glass med leka. Og så tror jeg faktisk jeg skal ta den av der, sånn at jeg får to stiklinger. Altså jeg kommer til å gjøre det uansett, så jeg kan like godt bare få det unnagjort. Tror du ikke det? Der var det gjort! Så jeg tenker hvis jeg liker det her leka-opplegget, og det funker at det ingen planter som reagerer noe på det, så tror jeg kommer til å fortsette med å sette stiklinger i leka, og så beholde de store plantene jeg har fra før, og de som jeg kjøper nye i jord. Så det kommer til å bli litt begge deler, tror jeg. Men foreløpig så synes jeg jo at leka virker helt ok. Og det ingen av plantene som har sagt ifra at de hater livet. Så jeg har litt trua faktisk, jeg har det. Sånn ble den. Så i går fikk jeg jo satt en del stiklinger her i leka. Og jeg vurderer også å sette noen av de her også i leka i dag, fordi jeg har litt igjen her. Og i dag så var jeg på brukbutikken igjen. Kjøpte flere potter, fordi jeg har veldig lite av den størrelsen her. Og egentlig også bare den helt normale størrelsen. Og altså, man finner jo så mye fint som brukt. Altså helt vanlige hvite potter. Det det jo store mengder av. Så den her jo egentlig bare fra IKEA. Så anbefaler virkelig det. Ta en titt innom brukbutikken før du går til en butikk og kjøper nye potter, som kan være ganske dyrt. Jeg har flere her også. Spesielt glad for å finne den potta her. Jeg synes de så kule, de som helt flate i bånd. Så kjøpte jeg også bare en sånn matboks-ting. Fordi jeg tenkte å legge sphagnummose i bunnen av den her for å rote. Jeg har en haug med de der sølvranke-stiklingene som jeg skal stikke ned der, sånn at de får høy luftfuktighet ned i boksen. Fordi de her har jeg hatt litt problem med å rote. Jeg synes halvparten av de bare dør. Kanskje det funker litt bedre. Så da har jeg selvplukket torvmose her, som jeg har plukket i en myr. Det har jeg sikkert snakket om før. Den har ligget i kjelleren i lang tid. Jeg har ikke fått desinfisert den. Så nå har jeg fylt opp med vann her. Så skal jeg ta over plastfolie og kjøre den i mikron i 5 minutter cirka. Og så skal den stå og kjøle seg ned med plastfolien over seg, sånn at dampen inni her kan også hjelpe til med å gjøre sitt. Og nå setter jeg den på cirka 5 minutter, men midt i her så kommer jeg til å ta den ut, og så røre litt inn og sette den inn igjen. Her det fryktelig dårlig lys, men jeg tenker også å gå innom alle de pottene som ikke i bruk nå, og kvitte meg med de som jeg aldri bruker, fordi ofte så ser de kanskje fine ut, men de har en såpass rar form at det ingen potter som passer oppi der. Sånn som det greiene der. Og så var jeg jo veldig hekta på sånne kurvpotter en periode, fordi det synes jeg veldig fint. Altså plantene kommer liksom veldig godt fram når de står oppi sånne, men de jo et helvete å få rengjort. Da må jeg putte de i fryseren, sånn som jeg gjorde med en annen potte her. Og jeg kjenner at det gidder jeg ikke å fortsette med. Så jeg kommer også til å kvitte meg med alle de kurvpottene. Den potten her også ser fin ut, men den for dyp, så plantene forsvinner bare langt ned i her. Så den også kvitter jeg meg med. Egentlig også den der.
Så da ble det litt bedre plass her til de nye pottene. Og nå tenkte jeg det var på tide å få de her i potter også. Her har jeg to hjerteranker, en variegert og en vanlig, som jeg har laget ved hjelp av sommerfuglmetoden. De har jo faktisk blitt ganske store allerede, og jeg får ofte spørsmål hvor lang tid de står inne i posen, og som regel så pleier jeg å sette de der, og så glemmer jeg de bare. Så, men jeg tror kanskje at det tar et par måneder før de blir sånn som det her, kanskje lenger også. Så det er bare å være tålmodig, og husk også å sette de i godt med lys, hvis ikke så råtner de nok bare, og heller ikke ha det for fuktig. Så her er det som har dette ut av jorda. Det er røtter igjen der, og den har begynt å vokse en ny liten ranke. Så jeg må se om jeg får bare stappa den ned igjen her. Men altså, den variegerte her, den vokser så sykt fort. Og her er morplanta. Den også har jo vokst veldig mye det siste, så jeg lurer på om jeg skal bare kjøre på med en runde til, for det er så greit å ha noen sånne å kunne gi bort. Da er mosa ferdig sterilisert og har kjørt seg litt ned. Så da har jeg klemt ut så mye vann jeg får ut av det her, fordi den kan holde på ganske mye vann. Så nå er den bare fuktig her. Og da har jeg en hev med sølvrankestiklinger her, som jeg bare tar og dytter litt ned i mosa. Se på, den har jo allerede fått litt grann røtter, og den har klippet jeg bare her om dagen. Så det er tydeligvis noen som ønsker å leve her. Jeg lurer faktisk på om jeg skal stikke den ned der også. Da prøver vi det, da setter jeg den på et lyst sted. Og så har jeg to hoya-stiklinger her som jeg også tenkte jeg skulle prøve å sette i leka. Så de kan rote seg ned der. Jeg fant en lampe, ja, på en bruktbutikk. Og her tenkte jeg å ha en vekstlyspære inni. Jeg har tenkt å kanskje puste den litt opp, spraye det her i gull eller i sort, og spraye ledningen i sort, fordi den var jo liksom fryktelig synlig. Kanskje jeg flytter den her inn i stua et eller annet sted etter hvert, når vinteren røyner på, men nå tenkte jeg å sette den inn på karantenerommet, sånn at de kan få litt mer lys, de som står der inne. Jeg tror den her bare får stå og vente på sin tid. Foreløpig så tror jeg jeg må bruke den her, fordi den var litt mer enklere å få til å passe opp på her. Og her har vi jo den lille vekstpæra fra plantasjen. Det som er litt kjekt med den her er at den kan jo bøyes akkurat sånn som man vil ha den. Jeg hadde jo absolutt ikke trengt noe vekstlyspære her inne, og jeg bruker den bare egentlig her nå for å bruke den, frem til jeg trenger den inn i stua til vinteren. Da tror jeg vi sier stopp der, fordi denne bloggen her har nok blitt ganske både lang og rotete. Men jeg vil uansett si tusen takk for at du så på, og så ses vi i neste film. Ha det til lenge!